Hei Vendela. Hei. Du ser så hemmelighetsfull ut. Har du noe du vil fortelle oss? Jeg vet ikke om jeg er så veldig hemmelighetsfull, men ja, det er en herlig dag. Jeg bare koser meg egentlig. Det hele Norge vennene lurer på nå, Vendela, det er Petter og deg. Er det kjærester, eller er det bare en PR-gimmick som enkelte i pressen vil ha det til? Altså, det er ikke en PR-greie, men vi er jo så gode venner, og så har vi jo lyst til å bare kose oss og finne ut av ting, vet du. Så jeg vet ikke om jeg skal si ja eller nei, men vi har det bare veldig fint, kan vi si. Og jeg er veldig gode venner. Ja, det er bra. Men du er forelsket. Ja, jeg er forelsket.